Det betyr nesten alt. Altså det så stor forskjell fra å gå ut på Lerkendal ned til ja, 12.000 til kontra 20.000. Det en stemning av at jeg tror at vi finner et par prosent mer krefter når vi blir støttet frem av 20.000 gale trenere, det tror jeg. Ja, det gikk kul da. Det gikk kul da. Rusen og brein. Ja. Den husker jeg så og la merke til. Ja. Det blir gul. Nei, det tør jeg å si. Jeg har ikke vært med å vinne gul enda, så jeg har jævla lyst på et gul hvis det... Ja, det er. Ja, jeg lover 3 poeng, og god fotball, og 11 gale sparger, så du er tilbake.